Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Black Ops 3. Vi skal spille et nytt zombie-map, eller custom zombie-map, i det spillet her, og jeg har et par som jeg har lastet ned, som jeg må få testet ut, og blant annet så har vi Shrek Zombies som jeg har lyst til å teste ut. Welcome to your nightmare, or not, Shrek Zombies is here, embark on an adventure to help Gingy restore power and defeat Lord Farquaad. You might want to brew some potions. Ok, og så er Twitteren hans der, ja. Go live, bla bla bla. Ok, vi prøver det mappet der. Fra Shrek, altså. Det er hva folk lager på disse moddene her på det spillet her. På workshop generelt, det er ikke bare på det spillet her. Det er jo på Left 4 Dead 2, så er det mange folk som lager kule ting på custom maps. Eller custom greiene der på workshopen. Det er mye rart. Der har du esel også på toppen der, som driver og biter på det bladet. Og så er det en kniv mellom beina på Pinocchio der, holdt jeg på å si, og ja, det er mye mye som skjer her, så vi skal beseire Farquaad, altså. What the fuck? Ja, kan bli spennende. Jeg har ikke testet ut det mappet her tidligere, så jeg vet ikke hvordan det kommer til å bli, så veldig, se her, ja. Så er det All-Star. Find and enable hardcore at the start if you want the challenge. Ok, nei, nå skal jeg bare teste ut på appen. Welcome to Shrek Swamp. Eww! Det er faen meg Shrek som er noen av zombiene. Ikke alle, tydeligvis. Eller var det bare én Shrek nå? Var det én Shrek og han killet vi? Er det mulig? Ja, det er YouTube, da, så dere høyre gjør noe, da. Ja, ja, dere får abonner. Det er noen, se der, kom en Shrek til. Det er noen Shreks. Ok. Ja, dere får gå og abonnere til han hvis dere vil, folkens. Det er ikke noe tvang, selv om det står ganske klart nede i høyre hjørne der, hvem kanal som har laget det her, holdt jeg på å si. Hesten med kjæra, og der ser vi Puss in Boots der, og da skjuter han. Shrek? Hos en post. Altså, du traff noen Marte, da. For you, baby, I could be. What the fuck? Hva er det som skjer? Collect fuse? Ok. Bolt. Skjer det våpen her også. Change lightning. This map has been designed for initial lightning. Change, this might look weird. Det er jo swampen her, da. Get out, me fucking swamp. Jeg må se Shrek-filmene på nytt igjen nå. Da er du rykter om at det skal komme en til. Enable hardcore, det tror jeg vi dropper. Nei, jeg må som sagt bare bli vant til mappet først. Der kan du ikke se en dritt, da. Her var det noen våpengreier også. Start ritual. You need the summoning key to start ritual. Ok, ja. The broken souls must be sacrificed in my honor. What? Wow, ok. Jeg vet ikke om det her var så lurt. What the? Jeg skal bli musikken i bakgrunnen, da. What the fuck er det som skjer? Hva skal man starte i bakgrunnen da? It's a new place. Åh, hva? Der kommer Shrek! Det er litt mer creepy å se Shrek i Left 4 Dead 2 da, det skal jeg si. Som tanken. Når han kommer løpet av seg med, ja. Boom! That should kill all the bastards. Hvor mange bodies er den trenger det? Det virker som om den sanker inn Bobbes inni her, holdt jeg på å si, men der. Skal jeg plukke opp et perk der. Skal vi sjekke igjen. Get up, Miss Wolf! Jeg vant å se den på norsk, da. Summoning key, jeg tok den, ja. Det var en sånn summoning-runde.
så veldig smart å løpe gjennom der, egentlig. Hva er det du gjemmer i huset ditt da, Shrek? Kan vi gå inn der? Hopp. Det er huset hans. Se på den greia der, da! Oh my god. Hard. Jeg skjønner at ikke du liker at folk er i skåpen din, Shrek, men... What? Visit the Furry Mother Factory. Det er litt forskjellige ting vi kan gjøre her, ja, men... Her er det noen greier, også. Swiper, sikkert. Bulldog. Det er 50 sånne pussing boots her som vi kan kille. Let's save him. What the fuck? Ok, så det er sikkert litt sånn... Jeg tror jeg så en annen sånn summoning-greie et annet sted her. For det er toalett, altså. Det er en sånn toalett som han kommer meiens ut fra. Skuffet seg hvis ikke de har lagd den i det spillet her. You were a vulgar, hadde jeg i hvert fall fått med den. Nei, det var bra å lage den mappen. Det er litt unødvendig å ha den subscribe-greiene i bånd der, det må jeg si. Det er litt vel spammy. Pass the fire. Need to restore order before you search power. Restore order? Da var det en sånn summoning-greie til i hvert fall. Oh shit. Kan jeg kjøpe... Kan jeg kjøpe det? Jeg kan ikke kjøpe det våpen der. Oh shit, det er ikke bra, det er ikke bra. Typisk var ikke den innenfor sirkelen. Au, au, au. Jeg må så på at det går greit. Jeg har ikke nok ammo til det greiene her da. Det ser jeg allerede nå. Heldigvis fikk jeg den. Fuck, var det Shrek som snakket der? Au, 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 au. Ok, jeg klarte det, jeg klarte det. Åh, oh, damn! Jeg tror jeg fikk enda et perk der. Jeg må ha et våpen, ass. AK et eller annet. 74 U. Ja, deilig. Jeg rødder opp hagen din for zombier, jeg, Shrek. Vær så god. Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. To enable time gameplay, lol. Lol. Yes, vi har... M av 50. Hva er det som skjer? Wow! Hva som skjer hvis du får tak i alle 50? Ok, vi har tatt to så... Wow! Shrek! Slutt å jage meg! Det var ekstra creepy når det var du som drev og løpte etter meg, da. Jeg må se de på sin blodsfilmer nå. De skrøt ganske mye av den siste. Det blir litt jære også, da. Det var litt overratt, da. Jeg må se Shrek-filmerne på nytt, da. Også må jeg se Puss in Boots-filmer. Som sagt, de skrøt veldig av den siste filmen. Jeg har ikke sett den. Jeg har bare sett ett klipp som de stadig viser på TikTok og Instagram og sånt. Jeg blir smeiket av... Jeg blir ikke smeiket, det er en... You're not gonna be running out of ammo soon. En av karakterer som legger hodet sitt på vagen hans, sånn at han stresset noe veldig. Ja. Det er det eneste jeg har sett, egentlig. Det var en ritual-greie her, jo. Donkey, you have the right to remain silent. Donkey! What you lack is the capacity. Kanskje vi får noe hvis vi fullfører alle disse ritual-greiene nå? Let's hope so. Is it just me? Are things going a little bit slower? Motion zombier. Det er bra, men jeg tror du må være inne i sirkelen hvis jeg skal kille dere, ass. Jeg dreper det litt ut på meg, ja. What the fuck? Jeg tror du må... Skulle hatt en del inne her før jeg... aktiverte den slow motion-greia. Nå har alle spawnet, så nå blir det jævlig party når den slow motion-dritten går over. Det blir jævlig party. Party, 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 party. Holy! Fuck my life, fuck my life, fuck my life, fuck my life. Shrek, Shrek, slutt! Jeg klarte det, jeg klarte
Oh shit. Oh fuck. Okay, ja. Never gonna turn down a free bit of money. For perks gjør det da. Jeg vet ikke hva noen av de er egentlig. Jeg tror ingen av de er... Speed Cola, det er ikke noe Juggernaut, tror jeg. Ja, som sagt, jeg kjente ikke noe av det. Litt mer AK-74 ammo. Jeg liker at de spiller alltid, ja. All-Star på slutten. Ok, da har vi tatt tre forskjellige sånn Sacrifice-greier. Både denne og den. Boksen er ikke til å se noe sted. Har vi vært også. Restore order for å passere det der det borte. Jeg vet ikke hvor lenge vi skal... Der traff jeg tydeligvis Puss in Boots. Bare Puss in Boots i vann, ja. Bryter her. Fish lightning, ja. Det er noe mer vi... Kan gjøre sånn ritual-greier i hvert fall. Men den fuse... Da jeg skal bruke de fusa til, men... Den. Jeg blir ikke slået ned av det greiene der, nei. Det er en gang kiste nå, eller bryter. Takk hos det. Det står bare question mark. Send the bitch. Åh, der ja. What the f... Da er vi her, ja. Stemmer det. What? Did he try talking to Frank? Faen er Frank? Åh, nei, det er Esel! Det er Esel! Det var Esel som er hunden av det. Det er så stygt. Oh my god, ok. Og så spiller jeg All-Star i... Ok, ja. Faen, det er mulig. Åh, Reagan! Deilig, deilig, deilig. Fuck sick. I've been waiting for you way too long. Fuckings esle er... Oi, what? Ok. Det her skjedde det mye rart, ass. Esle er hundene, for faen. Og så... Skriker han damer, da. Noen ganger så skriker han i hvert fall. Hey, come on! Ja, det her var et kult map, ass. At du faktisk... faktisk har slåss mot... Shrek her også, da. Ja, jeg sier folk er... folk kan lage maps, ass. Hva folk kan lage. Veldig kult. Du straffer en Puss in Boots der også, jeg... Så var det at han pustet, hørte du det? Da får du hårball i munnen. Hårball. Jeg har sendt den på norsk, jeg da, så jeg... Jeg må definitivt se den på engelsk. Neste gang jeg ser den. Det er liksom, Asgeir var en veldig bra Shrek i den norske versjonen. Det var kjempebra. Nå kan vi ikke gå inn i huset. Det var et eller annet i vinduet der. Boom! That should kill the bastards. Ekt artefakt. Want to make things look 100 times better? Go to your graphics settings. Ja, jeg ender på grafikken. Bare for å vise hvor kult mitt map faktisk er. Dere skal ikke se toalett her da. Rart at det ikke... Jo, det er det som er der selvfølgelig. Faen, jeg blir den. Sparker opp den, og da begynner den All-Star-musikken, og så... Ja. Nei, jeg må som sagt se Shrek igjen, ass. Det er ikke enda større nå.
hvilken strømningstjeneste det ligger på, men jeg har i hvert fall eneren på Blu-ray. Prøv å skaffe de andre også. Eller, jeg liker eneren og toeren. Ikke fan av treeren i det hele tatt. Liker fireeren. Siste kapittel altså. Den synes jeg var alright. Kusina mi var jo veldig fan av de filmene, så jeg husker jeg veldig ofte så på de hos henne. Og så derfor så vi den siste kapittelen sammen når vi var på hyttetur. Og vi lov oss... Vi lov oss skakt begge to. Så det var veldig godt film. Kom her, Shrek! Jeg liker at armene hans liksom bobler i lufta, da. Med visse tenner var det noe mer her. Det var mysteryboksen i hvert fall. Men var det noe mer? Og nå er det her også. Prinsess! Her ja. Er det en mysteryboks? Ingredients? What the fuck? Faen er han har på huet? What the f... Oi, oi, oi! Der er folk på han! Oi, jeg tok en! Jeg tok en der jeg kom til navet da! Hva slags våpen er det han var? Jeg fikk faktisk drept Lord Farquaad da, fordi han hadde på seg... 18 artifacts! Jesus Christ! Ok, det er sikkert han da. Det er helt sikkert han. Han som har laget mappet. Tre forskjellige ingredienser. What the fuck er det her, bro? Jeg har ikke tid til å leite meg gjennom det her nå. Jeg putte en igjen i. Ja, det var en, ja. Oh shit, nå, nå! Har du lyst til å se hva jeg lagde? Se da. Hey, come on! Jeg bare litt forskjellige ingredienser. Combine. Ok, det skjedde ikke noe. Det er kanskje en egen... barrier system. Dører. Ok, det er veldig mye greier i denne mappen her. Det skal sies. Mye man kan gjøre. Hva er det for noe? Head to the castle. Castle, ja. Da har de hadde wrestling her. Da har vi Pinocchio. What the fuck er det han gjør her? Pinocchio, hva er det du gjør? Hva skjedde med Reagan min? Var den sånn i utgangspunktet? Hei! Er du slem? Jeg slår deg! Au! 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 Sorry! Pinocchio er her! Pinocchio er fienden! Åh, shit! Jeg har tatt plassen til Shrek. Så jævlig kult den her. Holy shit! Oi, sorry Pinocchio. You are the enemy. Litt greier å gjøre her også. Jeg må bare... Killer litt zombies, jeg får tid til å faktisk gå rundt her. Veldig bra at jeg fikk med gunn da, for da fikk vi killa vår Farquaad, han kom løpet hans mot vårs. Vi er sikkert å komme tilbake, men... Au, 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 jeg er fucked nå! I am fucked! Åh, shit, I am fucked! Ok. Nå vei! Hva er det her da? Det er greit nå. Stop coming! Hey, hva kan vi gjøre på denne biten? Kan vi inn og enter the arena? You are not ready to take on the final challenge? Jeg er ikke klar, nei vel? Sier hvem? Into the swamp? What the fuck? Nazi shit, what the... Hei, Puss in Boots. Den er life derfra, ja. 14. 14 av 50. 15 av 50. Det er veldig mye å gjøre på den mappen, i hvert fall. Det er helt sikkert. Utrolig mye. Som bar der nede, da. Book collected. Ok. Stop, Ogger!
du, ja. Det er de forskjellige sånne transporteringsgreier her. Transporterer deg hit, og transporterer deg dit, og... Veldig, veldig kult map, det må jeg si. Igjen unødvendig å plassere YouTube-en din nå på sitt permanent nede i høyre hjørne, men... Jeg vet ikke om du i det hele tatt har fått så mye mer abonnenter bare på grunn av det, men... Beer Mug, Artifact... Hva skal jeg med Beer Mug, da? Samle på de der bøkene, da. Jeg er ikke klar for å Final Challenge. Jeg er veldig nysgjerrig på hva det er, da. Ok, jeg tror vi kan klare å holde litt her. Hvis ikke så reser vi til et annet sted. Står det på der også? Hey, bud. You're safe. Ja, der. Å, shit, nå kommer esel igjen, ja. Fann, jeg har lyst til å skyte Farquaad. Esel, ta den, bro. Du kunne godt tenkt meg litt vafler hvis du vil lage det. Gotta make some waffles! Vi har som sagt beseiret Farquaad, da, så jeg føler jeg liksom har slått spillet, egentlig. Han kom løpet hans når vi var på det ferry. Get me some more bullets, laddie! Fairy Mother i stedet. Kom der da, Farquaad. Fuck you. Jeg er klar for siste challenge nå da. En spesifikk runde jeg kanskje må komme til. You're not ready. Fuck off, I'm ready! Dammit. It's a cool plate, but we know it gets cooler. Ja, vi ser om vi klarer å holde med litt her. From the fiery keep of the dragon. Come on, oh shit. No. Ooh, my guns are feeling power. That's right, assholes. Will you be the perfect bride? I've never seen such beauty before. Let the tournament begin. Oh shit. Han kom tilbake, ja. Fuck off, der tilbake. Fuck off. Det seier er Farquaad for andre gang. Jeg synes vi har slått mappet, altså. We have beaten the fucking map in my book. Åh, fy faen, så kult. Folk er flinke, altså. Fy faen. Folk er utrolig flinke til å lage ting. Jeg håper at det er en del av disse folka som har laget custom ting som faktisk har fått jobb. Ordentlig jobb liksom innenfor et eller annet selskap som lager spill, for det fortjener de, ass. Jeg tror vi skal prøve oss på et annet sted nå, vi kan resten... Jeg har ikke lyst til å tilbake til Swampen, egentlig. Men kanskje det Fairy Godmother-greiene. Der har jeg ikke fått Explora så mye. Vi går inn her. Jeg ser Puss in Boots. Der borte. Så gjør man seg sikkert en del steder. Her vil jeg tippe. The key and Frank? Hvem faen er Frank? Der, ja. Oh, no. Oh, wait. Who are you? What is this in my hand? Have you taken my bear? Somebody has taken my bear, and I can't find it. I tell you what. You want to get through that door. You find me my bear. And I'll get you a key. But you ain't getting through that door unless I got my beer, okay? Find some beer. Ja, gjorde jeg ikke det. Men jeg plukket det kanskje ikke opp. Ok, men jeg vet hvor beeren er, for den har vi mulighet til å plukke opp fra arena stedet, så vi kan stikke tilbake dit. Og så stikke tilbake til Frank. Men det skal sies, hadde jeg ikke hatt raygunnen mot Farquaad der, så tror jeg ikke vi hadde fått killen såpass lett, altså. Det var veldig bra. Vi drar tilbake til Castle. Kan jeg plukke opp den beeren her nå, da? Der er jeg, collect beer. Og hvis vi da stikker tilbake til han nå, så burde det være greit. I got your beer! You fucker! When I asked for a beer, I didn't ask for an empty mug.
You need to fill the mug of beer. Who do you think I am? A moth? I'm not gonna get drunk on these wee little vapors coming off the edges of the mug. I need a full mug of beer. That is it. Ok. Må jeg fylle den da? Hvor er det jeg fyller den, holdt jeg på å si? Are you out of your mind? You gonna hand me a beer without no beer? Okay, hvor er det vi får tak i beer da? Det er det jeg lurer på nå. Gonna hand me the fucking beer? Where is the fucking beer? Jeg har plukket opp en del bøker, ja. Au. Ok, det er som så 18 artifacts, da. Jesus Christ. Ok, vi får prøve å finne den beer-greia her, da. Hva f*** er det som skjer bak der? Og det er... Enda en puss in boots. Beer, vet du. Nå skal vi prøve å få den til å bli fornøyd. I got your fucking beer! I opened the fucking door. Oh, no. I never said I had the key to the door. Fy faen. I said I'll help you get through the door, but I don't have the key. It's in my locker. You have to go and get the key from my locker. This is my locker key, okay? Take my locker key and go to my locker and get the key, okay? What a fucking idiot. Stop your bothering! Ja, fikk jeg nøkkerne av da, det er det jeg... Det jeg lurte på, men det virket sånn, ok. Kleskap, ja, det er locker som er på toppen her da, eller? Det var et eller annet locker her oppe. Da de liksom. Der ja. Det var en massive... Ja, det er en key! Ok. Nå kan passere deg. Thank you. Jeg tør ikke å åpne, for da tror jeg jeg dever. Det er litt av et map det her, altså. Kan vi gå inn her da? Nei. Unfinished business, eller? Unfinished business! Her vet du, åh, pack punch! Fuck er vi. Hva som er? Skru på strømmen først, da! Sam! Hvem faen er Sam? Sam fra Lord of the Rings? Og strømmen. Oh shit, no. Nei. Motherfucker. Is it just me? Are things going a little bit slower? Vi må ha 4 fuses for å skru på strømmen, sikkert. No, for the moment. Please, I implore you. It was nothing personal, senor. I was doing it all for my family. My mother, she's sick. And my heart. Ok, det ser ut som vi må ha 4 fuses. Jeg fant 2. Ok, ja. Vi stikker tilbake til swampen. Som sagt, vi trenger 4 fuser. Der var enda en bok. Faen, masse bøker. Kan vi gå inn her? Jeg purchased en power-up, ja. Hva er du gjør i min swamp? Get out, my swamp! Who's in boots? You're not gonna be running out of ammo soon. My feet feel a level, the points a double, the prizes. I've been waiting for you way too long. Det er da ploppelyden, altså. Hey, come on! Ok, som sagt, fusen. Past the fire, ja. Factory. Ok, det er bare for å komme seg dit. Pum, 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 pum
Jeg vet ikke hvor de andre fusene er, men det er de som sagt må finne for å skru på strømmen, tror jeg. Litt bæsj, fordi jeg har som fast. Å, faen, jeg sitter fast. Ok, ja. Nei, da ble det ikke til at vi gjorde noe mer der, men veldig kult map, som sagt. Det var skikkelig kult. Masse restart. This map will restart map, avoiding the lobby. Ok. Ja, vi tar i hvert fall uansett og avslutter her, folkens. Veldig kult map. Veldig kult at det var musikk der. Shrek var med. Esle var med som en fuckings... Som fuckings hundene i det mappet her. Det var skikkelig kult. Vi slo Farquaad to ganger, så vi fikk ikke vært på den final challengen inne i det der wrestling-arenaen, holdt jeg på å si. Men vi beseiret Farquaad to ganger med Raygun, da, så det... Jeg vil si at jeg har slått, egentlig. Vi fikk vært på de fleste tingene også, kom oss inn der hvor han snakket om det. Det var så mye i det mappet her, så det var definitivt mye jeg ikke gjorde, men... Ja, det var moro bare å prøve mappet, egentlig, og få laget en video på det, så... Ja. Tusen takk for at dere så på, folkens. Legg en likes på disse videoene hvis dere synes det er moro å se på meg spille Black Ops 3 Zombier igjen. Jeg synes det er veldig moro å spille igjen i hvert fall, så likes og kommentarer hjelper veldig. Noe som hjelper kanalen enda mer er hvis dere abonnerer. Hvis ikke dere har abonnert fra før, så vær snill og gjør det, folkens. Det er helt gratis, så hvorfor ikke bare gjøre det? Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.